ska röstas. Eller du sitter.
Ja, god morgen. Og god morgen til tikker som løya med strømavverer. Arnoker vender til Markus, kapittel 20, leder så vender til feir okra i himmelen. Heilige feir okra til som i himmelen. Takk for at dere kunne komme sammen og hente hatt her. Som gav just i morgen her og minst hva du har gjort for åken, tjøkken sånn Jesus Kristus. I bidjum hessa løte som og vendung til årtøyt i Markus, at du må stille gjørste okra her. At du må nemme åken her, at du må tala vi åken. Jeg ber om Jesu navn. Amen. Ja, teksten er fra Markus kapittel 20. Og det er siste frasøgnen her på en som joks jo. Og i sånne bråtene i Markus, så tykker med landa hver og Jesus Et av høvus endamalen til Markus, og et av høvus temaene, sånne spørningene hver nå hesen Jesus. Og sånn til morgen, og hver hesen medover. Og som vi leser gjennom Markus evangelium, så tykker mer og mer, og bedre og bedre hvordan Jesus virkelig Og i det, tøyne som vi har, vi skulle lese gjennom versene som fra Markus 20, 24 til 22. Men vi skulle fokusere særlig på ett vers, og til vers 24. Evangeliet Markus peker også fra byrjan av, og som også som avheirer og leser evangeliet Guds idé, her finner jeg nok bredere vitan om Barnaveien, om hvor Jesus mer enn Bartimeus for i støvende som han i. Markus peker også fra byrjan av hvor Jesus Han byrjar såleis evangelien at det evangelium Jesus Krist, Son av Guds. Så fra byrjan av får vi vite at Jesus Messias, og at han Son av Guds. Og tuttningen av evangelien for åge mennesken får reisende vite fra Markus vi byrjan av evangelien. Da Jesus sier selv at til at han kommet, at tøyen fullkommen, og at rydde Guds kommet nær. Og det som kreves av åken omvendet tikkun og tryggve av evangeliet. Så dog for hitje det særlig til sin ene versen om hvor Jesus så spør ni grommast og hvor tryggva verlig og henda Jesus som Markus setter fram fyrir. Så det særlig at her hver Jesus ur Nazaret. Som leser enda teksten der, så skal vi minne oss til at Jesus, han ved til Golgata. Det faktisk sista bråte i evangeliet av Markus, og Jesus kommer til Jerusalem, hvor alt det som hender i Jerusalem for henta. Jesus blir dripen og han dør, og våres ropat. Påskehøgtid narkast i bråten her, og Jesus narkast i Jerusalem. Så leser vi fra vers 46. Der kommer nu til Jericho, og ta han får ut ur Jericho sammen med lærersvennen sønnen, og noen folk sier at soner Timeus, Bartimeus, blindur bittare vi veien. Ta han hørte at det var Jesus og Nazaret,
får han ropa, Soner David, Jesus, miskunna mer. Många hade ät honom att han skulle tia, men han ropte nog färre igen, Soner David, miskunna mer. Ta stegga Jesus och säger, rop han här. De ropte så hin blinda, och så vi han, vir horester, reis til, han ropar til. Ta kastade han kappan av sig, han leipa fötter och kom till Jesus. Jesus tog låret och säger vi han, vad vill du, eller ska göra fyra till? I blinde svarar i honom, Rabboni, att jag kan få sjön mina. Jesus säger vi han, färast det, tryggtun, hever frälst till. Vid det samma fick han sjön natter, och han fyllt i honom allai. Hvor så som Jesus som går høyre om her og som Bartimeus møter? I vers 24 leser dette at ta i han, altså Bartimeus, hørte at det var Jesus ur Nazaret. Jesus ur Nazaret. Ta på en ropa. Så det var navnet at her heiti Jesus ur Nazaret, så fikk han det blinda mannen ropa og be om miskunn. Når Bartimeus har også hørt og kjent til det som Jesus har gjort, hvordan han har gitt rundt og gjort vel, grøtt mennesker, han har og i var hos om han som tar Messias, som han gjør han tås om. Men også som har høyra om Jesus i evangelien her på ent, og grei oppat meir er oppe han, og for høyre om hvor han verilig er. Så hvis det Jesus ur Nazaret, det er det som ikke at fokuserer på han nå. I Marksar evangelion er det trutja ferir, at det heter Jesus ur Nazaret blir brukt. Eina fer vi byrjan av evangelien, eina fer her i hesa frasøkene, og eina fer vi endan av evangelien, kapitel 16. Første fer er første kapittel, vers 23-22. Og så lesa vers 23 og 24, kapitel 1. Og i synagogen tarra var noe med over vi åren anta. Han røpte, kvært hava vit vi til å gjøre Jesus ur Nazaret. Du ert kommet av tøyne okken, jeg kjenner til hvor du er til hin heilige Guds. Utfor hæsson så gjør noe ting. Det som jeg kjenner en åregnan anta, er at han ikke vil ha vi Jesus fra Nazaret å gjøre. Jesus ur Nazaret og han anta verden stand i ansøk for vi annan. Det er ikke vi kan anna gjøre. Jesus ur Nazaret er kommet for å sikra at i anta. Du sier åren i anton vi han, du er kommet at tøyna. Så Jesus ur Nazaret, han er kjentur i andaværende, eisne vi årande og ytterlig anton. Og du sier han, jeg kjenner til hvor du er, sier han Jesus. Og så sier han, tu, in heilige Guds. Så Jesus ur Nazaret er in heilige Guds. Og den identiteten som han får her på, han vil prokvaver, at her Jesus er en heilige Guds, vi at en åren anton vil rikne ut av Jesus. Jesus er myndlaga og valgt i ut i myrska. Ærfer til teksten om det. Så jeg fikk det. Markus 24. Ta Bartimeus høyre det her om at Jesus og Nazaret kommer, ta for han råpa, Soner David. Soner Davids, miskunna mer. Jesus ur Nazaret er her
identifiserar som sonen Davids. Og sonen Davids var særlig av Jesu døven, et kjent og vanligt heite for Messias, det som også vanlig råpa for Kristus. Det er noe som god lova er langt etter tøyne, enda til 1000 år fra undan utføren. Han sier vi i David kong, og i allar æver skal hus og kongadøm tøy standa for Asien munne. Til æver tøy skal ha sett tøyt for grunnfest. Hvor kan oppfylla et slukt lyfte, ønsker notan Jesus Kristus. Og hver det som sånne Davids verlige er, hver Messias verlige er, goddomlegger hans er, ikke bare ta menneska Jesus, det er det samme evangeliet og en eisen får vita. Så i Markus 12, vers 35-33, her greier Jesus og sjálfur fra om detta. Her stender, medan Jesus lærde i tempelen, tok han til åra og sier, hvordan få henne skriftlærde sagt at Kristus, det er Messias, at han er sånne gods, og årsaker sånn Davids. David sjálfur har jo sagt i heilig andan, og han citerar her Salma 112. Herren sier vi herra moin, seter vi høyre hånd moina inntil jeg får lagt fortjendra tøynar, foton tøyndel skammel. David sjálfur kallar han herra. Hvordan kan han ta vera soner hansara? Så det at Jesus ur Nazaret hever kallar for son Davids, det messianska heite, merker eisne at Jesus er herre. Det er god. Jesus er god. Og som jeg leser dette, kom jeg tankar om det kjente versene som Johannes apostelen, hvordan han løser Jesus som god i Johannes evangelium, kapitel 1, vers 1-3, som sier, i opphavet vær året vær tja gode, og året vær god. Han vær i opphavet tja gode. Alt er vår til vi honom, utan han er ikke vår til at vi som tidligere. Så dette året som var holdt og tok bostad med den lokkara, fotler han nøy og sannlegga. Dette er Jesus ur Nazaret. Så også om 3 og siste fer at Jesus Nazaret heide vi nøyt i Markus evangelium, kapitel 16. 3 av dagen kommer kvinner ut til grøvene til der atle salva lika med Jesus er. Men da de kommer her er steineren velte borster fra gavamånen. Og vers 5 og 6 Markus 16 sier såleis. Og da de kom inn i grøvene og så der unga mann i sugen kviden klæven sida høyre megin og tar rattust. Men han sier vitt her, reist ikke tid leita etter Jesus ur Nazaret. Hinn krossfesta. Han er risen opp, han er ikke her. Hitje, her er steg ut her, løtto han. Det leita etter hinn krossfesta. Jesus ur Nazaret er hinn krossfesta. Hette det centrala i verset Jesus er, det som har kommet gjøre og gjøre alle månen. Jeg skal sitere 2 vers, et ur Efesbrevet og et Kolossbrevet om dette. Efesbrevet 1:6 viser tøtningen av krosse Kristus er. Og i hånden, Jesus av Nazaret, her og endeløsningene, vi blå i hans herre, firegjøving, syndene. Og Kolossbrevet 2 sier at han fyregav en ødel misbrud okkara og utsikker i skuldabrev mot okkara som vi bo synd jakk okkara måte. Han tok da bort via nekla til av krossen. Jesus ur Nazaret. Eisen er han risen opp. Så Jesus ur Nazaret er for åkken der som leser dette i det en opplysning.
I Rombraun 8:3 leser om Jesus Kristus at han som etter anda heilalegans vi kraft prokvaver av vera sånne gods i oppreist fra henne deg. Og leser i kapittel 16 vågjare, som i samme kontekst om denne Jesus og Nazaret, så leser vi i vers 15 at Jesus og Nazaret er han som sier vi lærer som henne søgnar til dere, så trykker han. Færg ut i Atlanheim og prætike evangeliet for øtlen skapningen. Og neste vers 16 sier han, og at han tror og blir døpter skal være frelster. At han ikke tror skal være fordømter. Og det sørste han til vers 19. Her stender, så var Herren etter han hei tala vidt her, tisen opp til himmels, og han settes vid høyre håndgods. Så tror jeg ting at det om han Jesus og Nazaret her. At han Herren, Jesus og Nazaret er Herren, og han han som tisen opp til himmels. Og han han som settest vid høyre hånd Guds. Det er Jesus som er tid i morgen. Det er Jesus som evangeliet peker av. Det er Jesus som kan beite og frelse for ønske. Jeg skal fære enda nå, men det som Bartimeus gjør i det rette. Han sier jo i Jesus i Nazaret, sånn Davids miskunna mer. Og det er det som skal til å løpe i okra. Og så ofte man sannsyn sier, kom som du erst ned til Jesus. Som du erst, jonken. Det eneste du så nægger vi, så er det sintene kjent vi. Det er ikke som du kan gjøre, at gjøre til hvile for saltina. Kom som du erst. Det er Bartimeus av dømjum. Han blinter, han bittare, han ønsk. Han røpte av Jesus. Og Jesus støkka i. Han spurte, hva vil du skal gjøre fyrir til? Da spør han eisen i åken det. Hva vil du jeg skal gjøre fyrir til? Vi börjar med evangeliet og stod det at og må det ha respons til dette evangeliet. Det som Jesus, det som god til suttja til at og omvendt og det er som Bartimeus. Jeg kjenner noen støve som sintar som bittar og råpa god og nei av Jesus. Og trykk vi evangeliet. Trykk vi at det er som evangeliet forteller om hvor Jesus er. Og trykk vi mest å sette alle da. Det er det som Bartimeus gjør det. Lad dere gjøre det sammen. Trykk vi Herren Jesus. Og råpa til han og miskunn. Amen. Ja, takk for Jakob. Vi priser takk her ferie for så løte vi har haft. Takk for året du bor framfor Jakob. Og vi ber deg om ferie, denne ferie. Dette må være åkken til oppbygging, til glede, til forståelse av kulturerske og ferie. Og hvor du kom til hendene hjem. Og vi fører en enda mål. Takk for at vi det her var en livende god som vi kunne sitte og løyte av. Og bøye etter at du kommer hjem til henda sted og hente okken til tøyen. Sikna noen ønstegene av okken vi færre kvart til søtt, vi tøyen dyrer bære navnet. Amen. Det er en drekkamåne nå, en løte, og er en familiemøte XL for å begynne klokken 12, som så er en løte og en sundagsskolen begynner. Men let dere lykke helt til søtt, sammen Sintja, 160, God sendte sånn sin Herren Jesus. Jeg halte det øyelig høskende. Vi tar være nek om hvor god det er, og hva han gjør det. Gjøkken sånn sin. Så nummer 126. Vi røyses.
hesa løtna, vi suttjas nok etter skjøtene. Jeg husker i møte i kveld. Vi vet at det ofte ikke sånn jeg folk sånne kveld. Men hadde vi kunnet ganske bjøre øynene vi, så hadde vi kanskje kunnet fylle salen og synte mer. Så de som kunne det, så er det velkomne til å andre vi. Takk for.